If you switching up, I might have to switch a little face up. Right hand of the gavel, lead the way, I'm getting caked up. Lying in the sand, pretty boy, what you made of? I can flip your shit, take your chick and your pay stub. I don't play the field, I hear my Dougie from the skybox. Playing with my funds, it get ugly like a cyclops. My God, I ain't been this livid since my dad kicked me out the house. Hvorfor jeg begynte på renningen? Moren min foreslo det faktisk. Foreslo at jeg skulle ta et år, hvor jeg kunne tenke over hva jeg skulle gjøre neste år etter det. Begynte vi å søke, for jeg ville fort å spille fotball. Så fant vi ut at det var en folkeskole med toppfotball inne. Hva jeg husker av første skoledag? Jeg husker ikke så mye, for det gikk ganske fort. Eller, jeg kom inn, så sto stippene der. Og ønsket oss velkomne med skilt, spurte om hvilken linje vi gikk på. Så tror jeg bare loka med Erik, for det er en jeg kjente med Erik Hennen. Han er den eneste jeg kjente før jeg begynte på skolen. Vi hilste ikke på så mange egentlig, for vi var litt generte begge to. Det eneste jeg husker vi snakket ordentlig med, var kjæresten min nå, som er Rakel. Og vi snakket med utenfor doene nede, så det var litt random. Det har skjedd en stor forandring fra de første ukene. Nå føler jeg kan snakke med 90%, eller nei, over 90% alle, om bare hverdagen og ikke noe kleinhet i det hele tatt. Mens første uka var røff i forhold til nå. Nå er det veldig, veldig smooth. Ja. Det jeg liker med hverdagen på Rønningen er at det er så etter klokka 4 eller 5, så er det veldig, veldig, veldig fritt. Eller det jeg liker best er før klokka 5. Men etter klokka 5 så er det ofte man er litt sliten og trenger bare pustepause. Og da er det veldig deilig å bare kunne slappe av. Og det er jo, alle vennene dine er jo rundt deg hele tiden. Så det er jo, hvis du vil ha tak i noen, så er det bare å gå på rommet deres, eller bare ringe dem kjapt, og så er de rett ved deg. Så det er sykt kjipt.